Går det bra, eller? Du, kaller du det et slag? Beklager det deg. Ta det rolig, ja. Vi har sett verre skader her på øya. Jeg hørte hva som skjedde da Superman og Batman var her sist. Dronningen, moren min, var ikke fornøyd. Og mot mitt råd har hun gjort noen tiltak som en aldri får sette sin fot på denne øya igjen. Runde to. Gå først, du. Ingen menn her. Jeg kan finne en vei rundt en tank med av en Corpus Dei! Hva kaller du det, trekket? Ildfrudset slag! Har du gått fra vett, eller? Jeg er midt i en overgangsperiode. Felix Faust, jeg ville kjent igjen den selvgode magiske auraen hvor som helst. Det er så mange fristende magiske amazonske artefakter her på øya, og det er bare du som står i veien for meg. Antimann-trolldom? Et av tiltakene moren din igangsatte? Jeg var mote på den tiden, men akkurat nå så var det kanskje ikke så dumt allikevel.